Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video her med meg i dag. Dette har jeg faktisk tenkt på en ganske lang stund. Jeg har lyst til å ta med dere på Pottermore og ta de quizene som er der. Så det tenkte jeg at vi skulle gjøre i dagens video. Så for å da joine Pottermore, så må vi da først si når vi er født. Jeg er født i juni, og så må vi scrolle. Det er da du vet du har blitt så gammel. Jeg tror kanskje at jeg har en konto på Pottermore for lenge siden. Da har jeg fått verifisert e-postmenn, og vi er good to go. Så da først så begynner vi da med vårt Hogwarts house. The sorting hats, read the story, or the sorting ceremony. Answer truthfully after all the hats decision is final. Den tar vi. Forest or river? Jeg er nok mer dratt mot skogen, skal jeg være ærlig. Så kanskje vi skal ta den. If you were attending Hogwarts, which pet will you choose to take with you? Tabby cat, Siamese cat, nei. Ginger cat, de er jo søtte da. Black cat, åh. Herregud, det var mange valg. Hva er det forskjellige? Tabby cat, hva er det? Åh, herregud, den her var søt. Jeg vil ha en tabby cat. Åh, jeg vil ha en katt. Nei! Da tok siameser katten. Kan jeg begynne på nytt igjen? No! Jeg tok feil. Kan jeg være sånn selvfølgelig til å begynne da på nytt igjen? No! Kanskje vi får begynne på nytt igjen her nå. Jeg tror ikke jeg får gjort det. Damn it. Dawn or dusk? Jeg tror nå kanskje dusk. If you could have any power, which will you choose? The power to read minds? Det hadde egentlig vært litt kult. Det er kanskje litt nødvendig også i dagens samfunn. The power of invisibility? Det hadde egentlig også vært litt kult. Superhuman strength, speak to animals, change the past, to change your parents at will. Jeg står litt mellom den lese tanker og den her, vet du hva, vi tar den. Which of the following would you most hate people to call you? Ordinær er ikke meg akkurat. Ignorant. Absolutt den også. Feig. Eller selvisk. Oi, egentlig alle de tre siste. Men kanskje mer ignorant. You enter an enchanted garden. What would you be most curious to examine first? The silver leaf tree bearing golden apples. The fat red toadstools that appear to be talking to each other. Nei. The bubbling pool in the depths of which something luminous is swirling. The statue of an old wizard with a strangely twinkling eye. Jeg ville nok ha tatt den der. Ja, yes, da får vi tatt den opp igjen. Tabby the cat. Which of the following would you find most difficult to deal with? Hunger. Cold. Loneliness. Boredom. Den blir ignorert. Det finner jeg faktisk veldig vanskelig også når jeg blir ignorert. A muggle confronts you and says that they are sure you are a witch or wizard. Do you ask what makes them think so? Agree and ask whether they like a free sample of jeans. Agree and... Ja, den! Absolutt den. Det hadde vært noe jeg hadde definitivt gjort. Heads or tails? I don't know. Heads? Jeg kommer i Ravenclaw. Det hadde jeg ikke sett noe. De trekkene som er typiske for de som er med i Ravenclaw er intelligent, vis, skarp, witty, jeg er litt usikker på hva er på norsk, og individuell. Jeg tok en annen sånn test, og da fikk jeg Hufflepuff, for jeg føler kanskje at jeg passer bedre inn der. Så jeg er litt usikker på hva jeg egentlig føler om å være med i Ravenclaw.
Så har du tatt Pottermore sin test? Hva fikk du? Ble du fornøyd? Ble du ikke fornøyd? Fortell meg gjerne i kommentarfeltet under her hva du fikk og hva du tenker om det. Men inntil videre så vil jeg bare få takk for meg, og så ses vi snart igjen. Ha det!